Han er ikke så tynn. Han er ikke så tynn. Hva så foregår det? Så da har du sånn kommentert rumpa di? Nei, jeg har ikke sett det. Har du ikke... Du har ikke sett bilen en gang, du sikkert? Nei, jeg har ikke kommentert den rumpa mi svær. Har den fra Nederland? Rumpa di? Nei! Runker du eller? Skulle de runker eller? Det er bare det, du la det som om det er noen som vil se rumpa mi, så er jeg egentlig bare, du skal runke til meg. Jo, det er den der, de har aldri hendt satt på serien. Nei, det var det jeg nemmer for. Du ser jo litt ut som den nemmer ikke. Men vi ser jo ikke, hva er dommer jo blind eller noe sånt? Det var, fuck boy, det var. Ja, Kenny! Det er en borsøl, da. Det er bare isbjørn. Men det gikk ned. Nei, det kom ut igjen. Det kom ut fel vei, sier! Og munn. Det var laktetiv til andre andre, men jeg bare sier min. Hva er det til? Kom igjen! Blir du drunk and drevings, eller? Ja, det var sykt mål, da. Men skal jeg bestille havet, da? Ja. Jeg bestiller havet. Jeg tar meg på havet. Hvis det er noen absolutt, så er jeg på havet. Du ser som flad og skiss. Du bare knipp. Snappen min, ta den full i gang. Skal du kjøre nå? Hæ? Skal du kjøre? Hva har du? Skal du hjem? Ja. Ja. Jeg skal kjøre i morgen tidlig. Du skal kjøre til? Hvorfor det? Jeg skal følge brusja, da. Så skal jeg videre til Arna, da. Jeg møtte på broren din i Molde, da. Du strøk på broren din i Molde. Ja, faen. Han sa han gjorde noe sånn bøtt. Strøk på noen siste spørsmål. Har han skaffet seg bøttpløgg på grunn av deg? Ja. Han kjøpt min. Burde ikke du høre? Bli med meg, da. Ha det, Magnus. Da gidder du ikke. Jeg ber om å hoppe i midten. Ja, men du... Skal du få ut pengene mine her? Ja, men pengene får du senere. Nei. Men det går ikke annet at noen her har på seg beltebost, da. Hæ? Hva kjører du ikke? Du sa jo på en måte at du ikke skulle til hjemme, da. Hva faen? Hva fikk jeg til å si at dere tror det? Dere skulle ha skjedd når Mats kjørte meg her om dagen. Og jeg hadde ikke tatt på meg belte ennå. Og så bremset han, for faen, så jeg... Jeg har flirat en dal. Dag etter. En dal? En dal. Flirat en dal? En Klinadal, eller Oppdal, eller Brummingdal. Åja, så er jeg ikke lov til å si at dal ser godt, da. Jo. Da er jeg ikke dal godt. Jo. Nei, var det jeg prøvde å si? Jo. Tenk at dette er bare en ny vokse opp, da. Åh, jeg er så glad for det. Nei, ikke gutt ut. Drept målet er noe som er mål. Det er bra. Ja! Det må jo være mål, det er jo fire stykker! Ja, det er mål! Det er mål! Det er mål! Det er mål! Luke! Oi! 1-2-2 flat og sen. Fake. De taper oss. They're doing it? Yeah, they're losing. Det er litt som drenger på en gang. Det er god, det. Det står når jeg filmer, så står det fra 2008. Så nå skjer det sånn at når ungene våre skjer her, så skjer det sånn at når vi var 5 år. Wow. Skjønner du? Det er real. Hva er nødvendig å kjøre en runde rundt? Det måtte jeg. Ta det med til meg også. Du får ikke. Vær så still, du fikk puttegull. Fy faen din, så god ut, sorry. Det er ikke noe å velte av brus overalt. Stopp da. Stopp. Stopp.
Stopp! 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 Nei, det er fake. Ok. Det var en jævla kjedelig kamp, ja.